Norsk Fageradio har sendt denne kjekke reportasjen fra Senja Handlesenter i Torre Verfe. Det er et virkelig stort handlesenter. Det er to etasjer pluss en lang gade og en stor åpen plass i midten. Det er litt for en hver smak. Det er butikker som selger alt mulig, og det er restauranter og kaféer og ja, rett og slett bare plasser til å slappe av. Skal vi se om vi kan få litt julestemning? Kjære nei, holy nei, så sleep, I'm so light, just the faithful and holy hair, lovely boy child with curly hair, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Hufta, det var vist en full nordmann. Det kan ikke ha vært noe annet. Nei, men å spille sånn vanlig julemusikk, det gjør bare at du får problemer med blokkeringer på YouTube i Tyskland. Jeg var på dette handlesenteret for flere år siden, og jeg synes det var veldig kjekt, men jeg kjenner det ikke godt nok til at jeg kan kommentere det. Så jeg tror rett og slett at vi bare lar det gå med kontentumlyd. Vi spiste på en av disse plassene forresten, og det var veldig bra. Jeg husker ikke helt hva vi spiste, men det var i hvert fall veldig tilfredsstillende. Nå kan se dere store åpne plasser her. Kvadrat, de har jo fjernet mye av fellesarealene sine. De har bygd butikkene ut i fellesarealene og gjort det ganske utrivelig ute på Kvadrat. Nei, det er mye kjekkere her i Torre Verfe. Men nå får bildene til Norsk Fageradio tale for seg. Det vil si, vi kan jo hive på litt Hollywood chill-out da. Skal vi ta Padrino, eller skal vi ta... Ja, jeg tror vi tar Cinema Paradiso, jeg. Thank you.
for så vidt kjekt å se at de ikke har sløst med pengene til unødvendig mye juledekorasjoner. Men det er jo altså dette her juletreet midt på den åpne plassen. Kanskje vi skal ta en julesang for å komme i litt julestemning. Med fare for blokkeringer i Tyskland og sånt, så i tilfelle får jeg lage en sensurerte versjon uten, skal vi nå høre en spansk julesang som handler om at fiskene i elven ser at jomfru Maria vasker bleiene til Jesus. Ja, da håper jeg at det kommer i skikkelig julestemning. Sånn var det altså å oppleve når jomfru Maria vaskte bleiene i elven sett ifra fiskenes synspunkt. Ja, vi får vel bare spille mer Hollywood Chill Out. De er jo så greie. Vi kan spille dem både på YouTube og Facebook uten blokkeringer. Så vi får bare slutte av med Padrino da, siden vi har spilt Cinema Paradiso. Og jeg vil bare da takke Norsk Fergeradio for denne kjekke reportasjen her. Det kan ikke være mange engelskmenn her, ellers er det veldig kaldt, for jeg har ikke sett en eneste shorts enda.